til Norwegian Outlet, Norges eneste outlet-senter for merkevarer. På Norwegian Outlet finner du Norges mest kjente merkevarer med 30-70% rabatt. Butikkene tilbyr sesongens modeller, vareprøver, egne serier og fjorårets varer. Nye vareprøver og sesongleveranser kommer hver uke, så det gjelder å følge med. Her finner du damemote, herremote, barneklær og til og med kjøkkenutstyr og bøker. Norwegian Outlet gir deg en unik handleopplevelse. Barna har eget lekerom, og det finnes to spisesteder for både kaffekos og middag. Og selvfølgelig har du parkeringsmuligheter både ute og inne. Det som er helt spesielt med Norwegian Outlet, er at det ikke finnes flere rene merkevarebutikker samlet på ett sted i hele Norge. I tillegg får du 30-70% rabatt hver eneste dag. Så nå lurer du kanskje på hvor du finner Norwegian Outlet. Det er veldig enkelt, og her skal jeg vise deg. Når du starter fra Oslo, så følger du E6, så kjører du forbi Tusenfryd, og når du ser skiltet til Vestby Nord, så tar du av, og vips, der har du også Norwegian Outlet.